Hei min venn, og velkommen til denne forelesningen om spenningsrekka. Før jeg starter forelesningen, så vil jeg vise deg en kul videosnutt. Det du ser nå, det er en kobberbit som legges i en løsning med sølvioner. Og over tid så vil sølvionene bli redusert og danne da sølvmetall, og kobberet vil bli oksidert og danne kobberioner. Kobberioner er blå i vann, så det er derfor du også ser at fargen på vannet endrer seg over tid. Den reaksjonen du nå så, den var spontan. Den skjedde av seg selv. Noe som altså betyr at sølvioner er nødt til å være sterkere enn kobbermetallet, og da trekke til seg elektronene fra kobber. Dette har selvfølgelig med Coulombs lov å gjøre. Men vi kan ikke gå rundt og liksom regne på liksom avstand og størrelser og sånt noe for å få denne kraften som Coulomb beskriver. Nei, det vi heller gjør når vi skal prøve å avgjøre hva som skjer når to stoffer reagerer med hverandre i en redoksreaksjon, det er at vi slår opp i spenningsrekka. For spenningsrekka, den viser da det relative styrkeforholdet mellom stoffer. I tillegg da, så viser den alle halvreaksjoner. Spenningsrekka, den er nødt til å bli din beste venn for at du skal lykkes i kjemi 2. Så la meg nå vise deg hvordan man leser denne spenningsrekka. Så her har vi et lite utdrag av den, og legg merke til da at du har massevis av reaksjonsligninger, og alle reaksjonsligningene som står her nå, det er jo da reduksjoner, for vi ser altså at fluor kan ta til seg to elektroner og bli til fluorid, så er det en reduksjon. Og så ser vi at alle disse reaksjonene er da målt, de har en slags styrke i da volt. Vi kan ta et annet eksempel her. Gullioner kan da ta til seg tre elektroner og lage da gullmetallet. Legg for øvrig merke til da at den styrken som gullionene liksom trekker til seg elektronene er da mindre enn den styrken som fluor for eksempel trekker til seg elektroner. Hva betyr det i klartekst? Vel, det betyr i klartekst at fluor er rett og slett et sterkere stoff, altså at det kan trekke til seg elektroner da mye lettere. Og når jeg nå snakker om sterkere stoffer, ja, så snakker jeg om redoksreaksjoner, ikke sant? For det er det som vi kommer til å ha hovedfokuset her på, stoffer da som enten skal ta til seg eller gi fra seg elektroner. Så, spenningsrekka viser altså ulike stoffers reduksjonspotensial. Og jo større dette tallet her er, jo sterkere eller jo bedre er stoffet til å dra til seg elektroner fra andre stoffer. Spenningsrekka den finner du på side 5 og 6 i denne tabellen her. Og hvis du driver og titter litt rundt i den, så vil du fort se at det er noen stoffer som da har en positiv verdi, og så er det noen stoffer da som har en negativ verdi. Igjen da, hvis du går inn her, så ser du da at disse verdiene nå da går fra å være positive til å bli negative. Og sånn cirka i midten av spenningsrekka, så ligger da hydrogen. Og hydrogen er nå satt til null. Og det er et poeng, for spenningsrekka, den er da hydrogensentrert. Det betyr at alle stoffers styrke er målt opp mot hydrogen. Så man har bare satt den som en baseline, så har du bare sagt at okay, den er null. Stoffer da som har et positivt reduksjonspotensial, altså at de har da høyere verdier enn null, betyr altså at de er sterkere enn hydrogen. Mens hvis du har et negativt reduksjonspotensial, så betyr det bare at du er svakere enn hydrogen. Da er vi nødt til å prate litt om reduksjonspotensialet. Reduksjonspotensialet det leses fra venstre til høyre, så man begynner da på venstre side her, og så leser man seg da bortover mot høyre. Og det sier noe om hvor lyst stoffet på venstre side av reaksjonspilen har lyst til å da bli redusert. Jeg har nå da markert to reaksjoner. Vi ser da at oksygen og vann har lyst til å ta til seg fire elektroner og bli da til en base med da en styrke på 0,40 volt.
Sinkioner kan også ta til seg elektroner og bli til sinkatomet, men styrken her nå er på minus 0,76. Og det at det er minus er altså helt uproblematisk. Det betyr bare at den er svakere enn hydrogen. Så når vi bare går og ser nå disse i forhold til hverandre, så ser vi da at den øverste har mye mer lyst på elektroner enn den nederste reaksjonen. Begge reaksjonene kan altså skje, det er bare at den reaksjonen som står øverst er liksom den som er mest sannsynlig at skal skje, fordi den da er mer, skal vi kalle det, energimessig gunstig. Hvis du har et reduksjonspotensial, så må det også bety at du har et oksidasjonspotensial, det som også da kalles for EOX. Denne leses nå da fra høyre mot venstre. Det sier noe om hvor lyst stoffet på høyre siden av reaksjonspila har lyst til å bli oksidert. Oksidasjonspotensialet er akkurat det samme som reduksjonspotensialet, bare med motsatt fortegn. Og det gir jo egentlig litt grann mening. For hvis du har på en måte en eller annen kraft eller en lyst til å da dra til deg elektroner, så må jo det være den samme kraften bare med motsatt fortegn som du da har lyst til å kvitte deg med elektroner igjen. Så vi ser altså at oksidasjonspotensialet for da dette basiske hydroksidstoffet og da bli til 4 elektroner vann og oksygengass er da minus 0,40 volt, mens da oksidasjonspotensialet, altså at sink nå skal gi fra seg elektroner og bli til sinkioner og elektroner, ja, det har da et positivt oksidasjonspotensial. Igjen, det har ingenting å si om det er et positivt eller et negativt tall, det er bare sammenlignet med hydrogen. I en redoxreaksjon så vil det alltid være et stoff som gir fra seg elektroner, og alltid et stoff som tar til seg elektroner. Noe som betyr at det vil alltid være et reduksjonspotensial og et oksidasjonspotensial. Og når du summerer de potensialene, ja, så regner du ut cellepotensialet. Cellepotensialet får du altså ved å rett og slett bare ta verdien for reduksjonen, og plusse det sammen med verdien for oksidasjon. Da vil du enten ende opp med et tall som er større enn 0 eller mindre enn 0, og det viser seg da at hvis du ender opp med et tall som er større enn 0, ja, da er reaksjonen spontan. Mens hvis den da blir mindre enn 0, ja, da er den ikke spontan. La oss ta et eksempel på dette her. Er reaksjonen mellom sink og kobberioner spontan? Ok, da må vi jo se på dette her. Så sink kan, eneste måten den kan bidra i en redoxreaksjon på, det er jo å gi fra seg elektroner. Den kan ikke bli redusert, den kan bare oksideres. Og grunnen til det er jo for at metaller kan jo ikke ha en negativ ladning, ikke sant? De er nødt til å være kationer, de kan ikke være anioner. Så her ser vi at dette må jo da være oksidasjonen, så hvis vi da går inn og så finner vi da denne verdien, så ser vi da at oksidasjonspotensialet her må da være 0,76 volt, fordi det da ikke kan være den negative verdien, fordi det er jo da reduksjonspotensialet. Ok, så oksidasjonspotensialet er da 0,76 volt, og så ser vi da på hvor lyst kobberelektroner har til å ta, kobberioner har lyst til å ta til seg elektroner. Så jeg skriver opp reaksjonsligningen her, det er for øvrig bare den reaksjonsligningen som ligger der på toppen, så ser vi da at E-redden nå, den er lik 0,34 volt, noe som betyr at E-celle, den får du hvis du da summerer disse to sammen. Så 0,76 volt pluss 0,34 volt, det er jo selvfølgelig lik 1,10 volt. Denne verdien er større enn 0, noe som betyr at denne reaksjonen er spontan. Et nytt eksempel. Er reaksjonen mellom hydrogengass i et basisk miljø og fluorgass spontan?
Vel, igjen da må vi se på hva er det som egentlig kan skje her. Så her har jeg bare hentet fram de to reaksjonene fra spenningsrekka, og så ser vi at det eneste som kan skje, det er at fluor da kan bli redusert, så du har F2 kan da ta til seg to elektroner, og da danner den denne, og den har da et reduksjonspotensial som er på, unnskyld, ikke null, men på 2,87 volt. Da må den andre reaksjonen som skjer være oksidasjonen, og det sto jo at det skulle være hydrogengass i et basisk miljø, og det er jo det vi har her, og vi ser da at det eneste som kan skje er at den nå kan gå denne veien. Så da får du hydrogengass i et basisk miljø, vil altså kunne bli til vann og til to elektroner, og dette har da en kraft på 0,83 volt. Igjen da, i og med at vi da ser på oksidasjonen, så må du altså endre på fortegnet. Det betyr at E-celle her, den vil jo bli større enn 0. For hvis du nå da slår sammen disse to tallene, ja, så får du et tall som er mye større enn 0. Så denne reaksjonen er altså spontan. For spenningen, den blir jo 3,70 volt. La oss ta et eksempel til. Er reaksjonen mellom klorid og jod spontan? Vel, la oss se på hva som kan skje her. Det vi ser er at vi har fått beskjed om at vi har I2, og I2 nå, den kan bare ta til seg to elektroner, og vi blir da til iodid. Jeg skal gi meg selv litt større plass kanskje, vil da bli til iodid. Dette ser vi har et reduksjonspotensial på 0,54 volt. Kloridet derimot, det står jo allerede på redusert form, så den eneste tingen som kan skje med den er at den oksideres. Okay, så da ser vi at vi har den, kan da gi fra seg to elektroner. Da vil den bli til klorgass. Og dette har da en oksidasjonspotensial som da er på minus 1,36 volt. Det betyr jo at E-cellen her, det kommer til å være 0,54 pluss da 1,36. For poenget mitt var jo at du tok jo nå bare og summerte disse to verdiene sammen. Og når du gjør det, så ser du at du kommer til å få et tall som er mindre enn 0. Du får jo minus 0,82, noe som betyr altså at denne reaksjonen her, den er ikke spontan. Det finnes en generell framgangsmåte som du kan bruke for å alltid få riktig svar når du da skal prøve å finne ut av om en reaksjon er spontan eller ikke. Det første er at du skal skrive opp hvilke stoffer du har tilgjengelig, og hvis du er usikker på om de er på redusert eller oksidert form, så må du altså se i spenningsrekka. Og da er jo poenget at stoffer som er på redusert form kan jo bare oksideres, mens stoffer på oksidert form kan bare reduseres. Så må du da skrive opp reduksjonen med E-redd, altså reduksjonspotensialet. Så må du skrive opp oksidasjonen med da oksidasjonspotensialet. Og til slutt da så må du regne ut cellespenningen ved å da bare summere disse to verdiene. Og sånn som jeg sa, spenningsrekka må bare bli din beste venn for at du da skal kunne lykkes i kjemi 2. Så lov meg at du jobber hardt med dette temaet. Men det jeg skal gjøre, det er at jeg kan vise deg en liten snarvei som gjør det hele mye, mye lettere. For trenger du egentlig å skrive opp alle reaksjonene og se på cellespenningen for reaksjonene for å si om reaksjonen er spontan eller ikke? Og det korte svaret på det er nei. Og grunnen til det er jo at spenningsrekka står jo allerede på en organisert form. Altså at de svakeste stoffene står jo nå her nede, og så står jo de sterkeste stoffene da her oppe. Så du har jo en sånn jevn, da, hva skal vi kalle det, rekkefølge av da stoffer, hvor de bare stadig blir sterkere og sterkere og sterkere, jo høyere opp i spenningsrekka du kommer. Og her kommer jo poenget. Hvis jeg nå tar et stoff på redusert form, så betyr altså at det er redusert,
og det kan da bare bli oksidert. Hvis jeg tar nå et stoff som på redusert form, for eksempel da tinn, og så har jeg da et annet stoff som på oksidert form, som nå da står høyere opp i spenningsrekka, ja, så må jo det bety at denne reaksjonen her spontan. Og dette en sånn, hva skal vi kalle det, visuell greie som du kommer til å bli veldig godt kjent med ganske kjapt her. For det du ser nå, det at hvis du nå har to stoffer, og du setter en strek mellom de to stoffene, og når du da leser på en måte den streken, så ser du at den da går nedover mot høyre, så vil den alltid være spontan. Og grunnen til det fordi at du da har et svakere stoff som kan miste elektroner, som i kontakt med et sterkere stoff som kan ta til seg elektroner. La oss se på et annet utsnitt av spenningsrekka her, og så tar vi et eksempel til. Tenk deg nå at du har sølvmetall, altså metallet sølv, altså atomisk sølv. Det jo på redusert form, det kan ikke ta til seg flere elektroner, for det finnes ikke sølv minus, ikke sant? Det finnes bare sølvioner, kationer. Og så setter du dette nå i kontakt med klorgass, og klorgass på oksidert form. Noe som betyr at den kan ikke gi fra seg flere elektroner, den kan bare ta til seg elektroner. Og når disse to stoffene nå står i kontakt med hverandre, så ser vi jo at du får denne her, skal vi kalle det, bakken ned mot høyre. Noe som betyr at denne reaksjonen spontan, og den spontan fordi du har et svakere stoff som da kan gi fra seg elektroner, som i kontakt med et sterkere stoff som kan ta til seg elektroner. La oss da ta det motsatte. La oss begynne da med dette utsnittet av spenningsrekka. Se for deg nå at du har nikkelioner. Så det altså et stoff som kan ta til seg elektroner, og så har du da kobbermetall. Men her jo greia. Hvis du nå har disse i kontakt med hverandre, så jo kobber sterkere enn nikkel. Så hvorfor i all verden skal elektronene nå gå fra det sterke stoffet til da det svakere stoffet? Det skjer ikke. Noe som betyr altså at dette nå en ikke-spontan reaksjon. Jeg ser det rent visuelt fordi du får en oppoverbakke mot høyre. Jeg kan ta et eksempel her borte også. Hvis du da har jod, og hvis du har klorid, sånn som vi da så i eksempelet for et par minutter siden, ja, så ser vi at dette jo ikke spontant. Og grunnen til at det ikke spontant, det jo fordi at elektronene nå, de i det stoffet som det sterkeste stoffet. De vil aldri gå fra det sterke stoffet til det svake stoffet. Så denne reaksjonen her, den da ikke spontan. Og jeg ser det rent visuelt fordi den da går oppover mot høyre. La oss se om du har skjønt denne snarveien nå med en rekke spørsmål. Så her har jeg bare hentet ut da deler av spenningsrekka som av interesse, og så kommer jeg til å stille deg en del spørsmål. Kan magnesiummetall reagere spontant med zinkmetall? Og svaret på det nei. Og hvorfor svaret på det nei? Jo, fordi her jo begge stoffer på redusert form. Du får ikke noe bakke i det helt tatt, ikke sant? Det ingen stoffer nå som kan ta til seg flere elektroner. Så her skjer det absolutt ingenting. Hva hvis vi nå da har ionene i stedet for? Så du har magnesiumioner og zinkioner. Kan de reagere spontant med hverandre? Nei, det kan de selvfølgelig ikke. Og grunnen til det jo at nå har du ikke noen stoffer som kan gi fra seg noen elektroner her. Det finnes altså ikke magnesium 3+, eller det finnes ikke zink 4+. Det bare å lete i spenningsrekka, du vil ikke finne det. Så vi har altså ikke muligheten nå til å få en reaksjon. Men hva hvis vi da har zinkioner og magnesiummetall? Det betyr at vi da har magnesiummetallet her, og så har vi zinkionene her.
Hvis disse to nå er i kontakt med hverandre, kan det skje en spontan redoxreaksjon? Og svaret på det er jo ja, fordi du da har et svakere stoff som da har lyst til å gi fra seg elektroner, eller har i hvert fall muligheten til å gjøre det. Og så har du da et sterkere stoff som har plass til de elektronene, som da kan trekke de til seg og da beholde dem. Her ser du jo fasiten der man liksom følger selve den oppskriften. Det at man da liksom skriver opp både da halvreaksjonen for oksidasjonen og for reduksjonen, setter da på verdiene, summerer da E-celle, og så ser du at E-celle blir større enn null, altså at det er en spontan redoxreaksjon. Men snarveien går jo så utrolig mye raskere enn det her. Ok, la oss bare ta noen sånne kjappe spørsmål. La oss si at du nå har dette stoffet og dette stoffet i nærheten av hverandre. Vil det skje en spontan redoxreaksjon? Ja eller nei? Svaret er nei. Fordi du nå da har en oppoverbakke mot høyre. Ok, tenk deg da at du har et basisk miljø, og så har du gullioner. Hvis nå gullioner blir plassert i et basisk miljø, vil det da skje en spontan redoxreaksjon? Og svaret på det er ja. Fordi nå får du altså en nedoverbakke mot høyre. Nå, min venn, så skal du jobbe litt. Så ta fram spenningsrekka, ta fram en kalkulator, og så får du nå massevis av spørsmål, så skal du svare på dem. Det første jeg vil at du skal gjøre, det er at du skal regne ut cellespenningen når litiummetall reagerer med fluorgass. Så det du må gjøre da, du må åpne opp spenningsrekka, og så må du lete etter disse stoffene. Og jeg kan gi deg et lite tips nå. Den fluorgassen, den står helt, helt øverst her på side 5. Og så kan jeg fortelle deg at litium, den står helt, helt nederst her på side 6. La oss se på svaret. Hvis vi setter opp reaksjonsligningen, så ser vi at vi da får at fluor kan ta til seg to elektroner og bli til fluoridioner. Og så ser vi at litium kan gi fra seg et elektron og bli da til litiumioner. Vi får da en reduksjon og en oksidasjon som da sammen gir oss en kjempestor cellespenning. Vi kan også se det rent visuelt, for hvis du nå hadde hatt hele spenningsrekka her, så nå bare gjør jeg det veldig kjapt, så sa jeg jo at fluor var jo omtrent helt liksom på toppen her, og så var jo litium da på bunnen her nede. Så du ser at rent visuelt nå da, så vet du at du kommer til å få en cellespenning som da er større enn null. Nytt spørsmål. Hvilke produkter dannes når vi blander fluoridioner og klorgass? For å finne ut av det, så er du da nødt til å ta fram spenningsrekka, og så må du finne fluoridionene. Og de er jo her oppe til høyre på side 5. Og så må du finne klorgassen. Og her gjelder det da bare å få lett litt. Jeg kan fortelle at de er litt lengre ned her på da side 5 på venstre siden der. Og svaret på spørsmålet er jo ingen. Og grunnen til det er jo fordi at cellespenningen er negativ. Det er jo ikke noe reaksjon, så du kommer altså ikke til å få noen produkter i det hele tatt. La meg skrive det opp her, så jeg er helt sikker. Hvis du nå hadde gått inn i spenningsrekka, og det gjorde du jo selvfølgelig, så var jo fluorid her, og så var klor her. Og da ser vi jo rent visuelt at dette er en ikke-spontan reaksjon. Derfor så vil det ikke skje noen ting som helst, og da vil det heller ikke bli dannet noen produkter. Ok, ny oppgave. Hvilke produkter dannes når vi blander permanganationer i surt miljø med sølvmetall? For å løse denne oppgaven her da, frem med spenningsrekka, og så finner du permanganationer i surt miljø. Denne reaksjonen her, det kommer litt an på hvilken utgave av spenningsrekka du har, men det kan altså finnes
to av den, enten da med veldig surt miljø, sånn at den har pluss 8 elektroner, men så det også noen spenningsrekker da, som har litt lengre ned, så har de den samme reaksjonen, da bare med pluss 4 elektroner i stedet for. Det har ikke noe å si hvilken spenningsrekke du har, eller hvilken du velger, ta bare og velg en av dem nå, så finner du den, og så finner du da sølvmetallet. Og igjen da, metalliske stoffer, de må jo da stå på redusert form, så let da på høyre siden av spenningsrekka. Og da ser vi på svaret. Svaret blir altså manganioner, vann og sølvioner. Vi kan se det ved å bare sette opp reaksjonsligningene her, men vi kan også da bare se det rent visuelt ved at hvis du nå hadde lett fram i spenningsrekka di, så vil du sette at sølv sto på redusert form her, og så sto da disse permanganationene i et surt miljø, de sto da høyere opp på da oksidert form. Så du ser altså at denne reaksjonen ville spontant skje av seg selv, og da det bare å gå og se på hva slags produkter det som dannes da, og da var det altså manganioner og vann, og så på denne siden her da, så var det sølvioner. Nå ser jeg for øvrig at jeg ikke har balansert den her, så jeg må bare få med en firer der. Det står jo da i spenningsrekka. Her det en liten ting du nødt til å være klar over, og det at når du jobber med oppgaver, så brukes ofte dette ordet oksidasjonsmiddel, eventuelt da reduksjonsmiddel. Og det må jeg bare ta med en eneste gang. Et oksidasjonsmiddel, så nå skriver jeg bare oksmiddel, blir selv redusert. Så hvis noen lurer på oksidasjonsmidler, så spør de altså om hvilket stoff det som da oksiderer andre stoffer. Noe som betyr at det stoffet må jo selv bli redusert. Så det da vice versa hvis du da har et reduksjonsmiddel. Et reduksjonsmiddel vil da bli selv oksidert. Og det blir det fordi reduksjonsmidler tar da og reduserer andre stoffer, altså at den må gi fra seg elektroner, altså blir den selv oksidert. Så det bare et sånt ord som du nødt til å pugge. Test deg selv nå. Kan jodgass reagere spontant med klorgass? Og svaret på det nei. Og grunnen til det at når du nå gikk inn i spenningsrekka, så du at klorgass sto omtrent her, og så sto jodgass omtrent her. Og du ser jo at du har ikke noen bakke i det hele tatt, du har ikke noen stoffer nå som kan oksideres. Ja, så da skjer det heller ingen verdens ting. Spørsmål 8 da. Hvilke forutsetninger skal til for at klor og jod skal reagere med hverandre i en spontan redoxreaksjon? Og da kan vi jo egentlig bare gå opp igjen her. Og så kan vi jo se at den eneste måten at du kan nå liksom få jod og klor til å reagere med hverandre på en eller annen måte, det jo at du nå får en nedoverbakke mot høyre. Det betyr altså at du kan ikke ha jodgass, du nødt til å ha iodid. For det bare når du har iodid at du får da denne nedoverbakken. Igjen, bare for å ta det poenget, hvis du nå hadde liksom prøvd å tenke at ja, men kanskje klorgassen, kanskje hvis det hadde vært klorid i stedet for, nei, det går ikke, fordi du nå da får denne oppoverbakken mot høyre. Så, man trenger altså klorgass og iodidioner for at en spontan reaksjon skal forekomme, rett og slett fordi klor står høyere enn jod i spenningsrekka. Så har jeg da også bare skrevet opp da disse tallene som da viser nettopp det. Neste spørsmål da. Hva cellespenningen for reaksjonen da i den foregående oppgaven? Så da tar jeg bare veldig enkelt og gir deg de tallene der, og så tar du nå da og regner deg frem til cellespenningen. Og det helt riktig det. Cellespenningen null komma åttito volt. La oss gjøre det hele litt mer praktisk. Så
Her har jeg en gullring, som da består av gullmetall. Her har jeg magnesiummetall, og her har jeg eddiksyre, altså en syre. Så la oss da bare gå inn i spenningsrekka, så finner vi disse forskjellige stoffene. La meg bare skrive opp det her nå. Så hvis du går inn i spenningsrekka, så leter du da etter disse stoffene. Ja, så vil du finne gull. Det vil du finne ganske høyt opp på redusert form. Så vil du finne magnesium, ganske langt ned på redusert form. Og så vil du da finne syrepartikler, altså H+. De vil du jo finne omtrent midt i her. Så det er de tre stoffene som vi da har tilgjengelig. Det jeg nå lurer på, det er hva er det som egentlig skjer hvis jeg da har en syre? Og så putter jeg da en gullring oppi denne syra. Og så putter jeg da en magnesiumbit oppi her. Så tar jeg nå bare og gjør om den til en sånn ring også. Så hva er det som kommer til å skje når jeg putter disse oppi glasset? La oss starte med å se på hva teorien sier skal skje. Teorien sier jo at magnesium er svakere enn syre. Noe som betyr at magnesium nå kommer til å gi fra seg elektroner til syra. Da kommer vi til å få dannet magnesiumioner, og så kommer vi til å få dannet hydrogengass. Så vi forventer altså at det kommer til å begynne å boble rundt av denne lille magnesiumringen. Så ser vi jo at gull er mye sterkere enn syrepartikler, noe som betyr at her forventer vi at ingenting skal skje i det hele tatt. Ok. Så det var teorien. La oss se på praksis. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. For å lykkes i kjemi 2, så må du bli god venn med spenningsrekka. Så lov meg at du jobber masse med oppgaver, og at du tar kontakt med meg så fort det er noe du lurer på. Det vi skal avslutte med nå, det er å se på hvor i all verden er det tallene i spenningsrekka kommer fra. Så, tallene i spenningsrekka viser jo spenningsforskjellen mellom et stoff og hydrogen. Vi sa at det var hydrogensentrert. Dette er da gitt standardbetingelser, som da for øvrig er 25 grader og 1 atmosfæres trykk. Spenningen den måles i volt, ikke sant? Så man har da et voltmeter som da kommer til å gi da et utslag med da benevningen volt. Det første man trenger når man skal beregne potensialer er da en standard hydrogenelektrode. Det man sørger for nå da, det er at man da har en elektrode i form av platina, bare fordi platina nå ikke deltar i reaksjonen i det hele tatt. Og så har du da en løsning med da hydrogenioner, som altså er hydrogen på oksidert form, og da hydrogen på redusert form, som da er hydrogengass. Siden det er en gass nå, så må den da selvfølgelig føres ned med da et bestemt trykk, sånn at du nå da får den samme konsentrasjonen av da hydrogen på oksidert form og på redusert form. Og dette er veldig viktig, for det betyr nå at du har muligheten til at det både skjer en oksidasjon på elektroden og en reduksjon på elektroden. Og så da lar du det hele gå opp i en ledning, og så kobler man da denne ledningen til noe annet. La oss starte med å se på hva som skjer hvis vi da kobler en standard hydrogenelektrode til en annen standard hydrogenelektrode. Vel, det som vil skje er ingenting, og det gir jo egentlig veldig mening. Fordi du har akkurat de samme stoffene her som du har her, så hvorfor all verden skal noen elektroner nå gidde å bevege seg fra et sted til et annet? Men hva er det som skjer hvis du bytter ut den ene standard hydrogenelektroden med en standard kobberelektrode? Jo, da skjer det noe ganske morsomt. Det første du legger merke til er jo at elektronene nå, de kommer til å bevege seg fra standard hydrogenelektroden til standard kobberelektroden. Det må jo bety at du kommer til å få en oksidasjon av hydrogengass. For den eneste måten du kan skaffe deg elektroner på er jo å oksidere hydrogengass.
Og vi vet nå at reduksjonen på motsatt side, det må være at kobberioner tar til seg elektroner, bare av den enkle grunnen da, at det er det eneste som faktisk kan bli redusert her. Så kobler man da inn et voltmeter, og dette voltmeteret da, det kommer til å vise 0,34 volt. Og her kommer jo det pene med det, for nå har jo vi sagt at hydrogen, det setter vi som baseline, det setter vi som null. Noe som da betyr at vi da kan sette verdien til kobber som 0,34. Så det betyr altså at cellespenningen nå, hvis du da liksom skal regne den ut, så blir det da 0 pluss da 0,34, ja, som da blir det som voltmeteret viste. La oss ta samme oppsett, bare at vi nå bytter ut standard kobberelektroden med en standard sinkelektrode. Hva er det som skjer da? Jo, det du kommer til å legge merke til er at elektronene nå plutselig går mot standard hydrogenelektroden. Og da må det bety at det er sinken som oksideres, fordi det er den eneste stoffet som kan bli oksidert i da denne løsningen da med både oksidert og redusert form av sink. Da vet vi også at okay, da må det være hydrogenioner som da tar til seg disse elektronene. Hvis du da kobler inn et voltmeter, så kommer det til å vise 0,76 volt. Og igjen, siden vi da har satt hydrogen som baseline, vi vet at det er 0, så kan vi altså si at vi da har et reduksjonspotensial da på minus 0,76. Fordi du altså fikk oksidert sinken mot da hydrogenet. Og nå kommer vi jo til det morsomme her. For hvis du nå da tar en standard sinkelektrode og kobler den mot en standard kobberelektrode, og begge disse da er målt opp mot hydrogen, ja, så betyr jo det nå at vi da kan bruke de samme verdiene til å da si noe om cellespenningen til disse to stoffene. Så det du vil legge merke til når du da tar sinkioner i nærheten av kobbermetall, det er jo at elektronene selvfølgelig da vil bevege seg spontant fra sinkelektroden til kobberelektroden. Hvis du kobler inn voltmeteret, ja, så vil du se at den nå har en E-celle på 1,10 volt. Og her kommer jo da greia. Det gir jo egentlig veldig mening, fordi hvis du nå visste at reduksjonspotensialet til kobber var 0,34 volt mot hydrogen, og så visste du da at reduksjonspotensialet mot hydrogen var minus 0,76 volt for sink, ja, så må det bety at oksidasjonspotensialet, og det må det jo være fordi at elektronene går jo herfra, må det være pluss 0,76. Og da ser vi at når du da slår de to verdiene sammen, ja, så får du selvfølgelig det samme tallet da som dette voltmeteret viser. La oss avslutte denne forelesningen med å gå tilbake og se på den første lille videosnutten som vi så på. Da hadde vi altså en løsning. Denne løsningen da var full av sølvioner. Og så satte man da kobbermetallet nedi her. Og det du så som skjedde over tid, det var jo at det ble dannet sølvmetall og kobberioner. Og hvis vi da går inn i spenningsrekka og ser på hvorfor det skjedde, ja, så vil jo det gi veldig mening når jeg setter det opp på denne måten her. Vi startet altså med sølvioner, som da er på oksidert form, høyt opp i spenningsrekka, og så har vi da kobbermetall, som da er på redusert form, lengre ned i spenningsrekka. Og vi ser da at det er en spontan redoxreaksjon som vil skje mellom dem. Produktene som dannes vil da være sølvmetall, så det var jo det som du liksom så la seg rundt da hele den her. Og så vil du også da få danne kobberioner, og kobberioner i løsning, de er altså blå, så man så da at hele denne løsningen da ble blåfarget. Og med det, min venn, så var vi ferdig med denne forelesningen. Vi ses til neste forelesning.